Substitutionsmodellen, wo kjære Modell vor Evaluierung. Ikke holde lenger i den verden som vi har utvidet med tilstand. Egendefinerte eller innebygde prosedurer, alle bruker samme standardregelen for evaluering. Evaluer argumentene først, så kan du regne ut verdien. Det vil si deluttrykkene rekursivt. De indre, de minste uttrykkene må evalueres først, og så kan vi jobbe oss utover. Og da sa vi kan resonere oss frem til hva som skal bli riktig verdi. Vi kan ha formeninger om det faktisk er om scheme-interpreter gjør det riktig eller ikke, ved å bruke den substitusjonsmodellen, der vi sier vi erstatter et uttrykk med et uttrykk som er et prosedyrekall, som square her, med kroppen fra prosedyrens definisjon, da vi setter inn verdiene til argumentet i kallet for parametrene i definisjonen. Så her har vi et argument, og før vi kan, så nå gjelder den standardregelen, før vi kan regne ut square, må vi evaluere det. Så det antar vi som gitt her. Og så kan vi skrive om square ved å bruke kroppen her oppe og substituere 3 argumentverdi for x parameternavn. Så da har vi substituert kall på square med square sin kropp og satt inn konkrete, spesifikke verdier for x. Og da kan vi regne ut. Så det var mange skritt for å overbevise oss, og hvem, alle som måtte tvile på det, at square av 3 med den definisjonen må gi 9 som verdi. Men skal vi bruke det på bankkontoen? Da blir det noen ubehagelige overraskelser. Så la oss forsøke det. Og da må vi huske det vi resonerte oss frem tidligere. Første argumentet til Z-Bang evalueres ikke. Og med en sekvens av uttrykk, som vi faktisk har her i kroppen. Dette var vanskelig. Som vi finner her i kroppen, en sekvens av 2 uttrykk. Så evalueres de i rekkefølge, men det er den verdien til det siste uttrykket som blir returverdien for hele sekvensen. I substitusjonsmodellen erstatter vi parametere med faktiske argumenter, og da er det viktig å holde øye med balance som variabel som vi bruker 3 ganger her i kroppen. Så først, skal vi plukke fra hverandre. Det som vi gjør med prosedyrebaserte objekter, det er jo at vi har en prosedyre her, som vi kaller make withdraw, den generatorproseduren, som returnerer en prosedyre, det har vi sett. Og den proseduren kan vi så kalle. For så vidt ikke noe nytt. Det er det som vi kaller for høyere ordens prosedyrer. Så make withdraw returnerer en prosedyre, og den proseduren kan vi så bruke. Og da kan vi skrive om. 25 blir verdien til balance, og kroppen til make withdraw setter vi inn her. Det er det vi har gjort. Det er det som er rødt, og så står det jo fortsatt det uttrykket make withdraw 25 i en større kontekst, da det som kommer tilbake skal kjøres på 20 som argument. Så derfor har vi i sort bare bevart den konteksten. Det som står her er jo en prosedyrekall, fordi et lambda-uttrykk evaluerer til en prosedyre. Og
det lambda-uttrykket står i første posisjon i en liste. Det betyr prosedyrekall. Så da kan vi gjøre det samme en gang til. Vi tar kroppen til den anonyme proseduren her. Og dens parameter, amount, byttes ut, substitueres for faktisk argument 20. Det som vi har gjort her. Så da sitter vi igjen med den sekvensen av uttrykk. Og den kan vi nå regne ut. 25 minus 20 blir 5, så blir det set bang balance for en ny verdi 5. Det var fint. Og så blir returverdien, siste uttrykket i den sekvensen, det blir 25. Det skal jo være det som igjen i kontoen, men vi begynte med 25 og tok ut 20, så det virker ikke helt rimelig at det skal være 25 igjen i kontoen. Da tar vi en pause, så vi har et problem. Da trenger vi en kopp kaffe, og så skal vi løse det problemet. Yes, så jeg fikk meg en kopp kaffe, som jeg tror kommer til å trenge. And Houston, we have a problem. Substitusjonsmodellen holder ikke for å forklare hvorfor riktig returverdi i dette tilfellet skal bli 5, ikke 25. Og hvor skjedde det? Noen som ser det? Det skjedde nok så tidlig. Det skjedde her. Så første gang vi brukte make withdraw. Så satte vi inn argumentet 25 for alle forekomster av parameternavn balance i kroppen. Og så ble det 25 her nede. Da har vi egentlig bestemt returverdi. Uansett hva den proseduren kommer til å trekke, ta ut, vi vil alltid uansett returnere 25. Det var ikke riktig. Så substitusjonsmodellen ikke tilstrekkelig for å forklare hva som skjer her. Da trenger vi å faktisk definere en ny modell for evaluering, som har noe mer kompleksitet, men som faktisk også, så den passer ikke bare Scheme, den passer egentlig de fleste programmeringsspråk som har en rimelig grei definert semantikk. Og det gjelder da dessverre bare delvis Python. Men den nye modellen heter omgivelsesmodellen, Environment Model, så vi skal tenke miljø. Og vi skal jo lage vår egen Scheme-interpreter mot slutten, og da er det også den modellen som vi bruker til implementasjon. Så noen begrep. En omgivelse er en mengde sekvens av rammer. Og rammer, det er sånne tabeller som vi ser her, så har det tre rammer. Og hver tabell binder navn til verdier. Og hver ramme har en posisjon med henhold til en annen omgivelse. Så det er disse pekene som vi ser her. Og den globale omgivelsen, det som da vi begynner når vi har en ny Dr. Racket, da er det jo en del navn som har verdier, ikke sant? Alle forhåndsdefinerte prosedyrer, noen konstanter. Så de står i den globale omgivelsen, som en eneste ramme. Og når vi så jobber, legger til nye definisjoner, kjører prosedyrer, da blir det flere omgivelser. Hvis vi ser på dette her, så er det tre rammer. Og ramme nummer to har da ramme nummer en som sin omsluttende omgivelse. Da kan vi si at to ligger innenfor en, eller under en. Samme gjelder tre ligger under en, men to og tre har ikke noe kunnskap til hverandre. I hver ramme kan vi ha bindinger for variabler, og x for eksempel har da en verdi her oppe i ramme nummer 1, og en her nede i ramme nummer 2. Og så er det disse pekerne A, B, C og D, det er strengt tatt de som er omgivelser.
Så en omgivelse, det en tilstand til et tidspunkt der jeg kan evaluere noe. Og da det et arrangement, en struktur med rammer, som jeg vil ha tilgang til. Og det da den aktuelle rammen, og en sånn kjede, en sekvens, rammer, som omslutter den aktuelle rammen, som den aktuelle rammen peker til. Og det kan være en sånn transitiv pekerelasjon, så hvis jeg hadde en ramme 0 her oppe, som 1 peker til, så vil 0 også inngå i omgivelsen A eller B, for så vidt. Så hvis vi spør i omgivelsen A, for eksempel, hva verdien til x? Det 7, ganske åpenbart. Men hvorfor det ikke 3? Eller, man kan først spørre i omgivelsen B, hva verdien til x? Da det 3. Hvordan så? Det jo ikke noe binding i den rammen 3 her nede. Ser ut som om x ikke har noe verdi. X har ikke noe verdi i den nederste rammen. Men jeg har tilgang gjennom disse pekene til alle omsluttende rammer. Det hele omgivelsen som jeg bruker til evaluering. Så x fri i ramme 3. Dere husker kanskje vi snakket om fri og bundne variabler. Så x fri i 3, men bundet i 1, som omslutter 3. Og det betyr at x her nede i ramme B har faktisk verdi 3. I omgivelsen B, som begynner med ramme 3, der har x verdi 3. Og her nede, når vi spør hva verdien til x, så ser vi etter den nærmeste bindingen. Og det den i ramme 2. Det den som nærmest. Og selv om det en annen binding i den omgivelsen, den sekvens av rammer, som tilgjengelig fra A, så sier vi at den nærmeste bindingen, den overskygger alle andre. Så x i omgivelsen C eller D kan fint ha verdi 3. Men når jeg legger til en ramme, under rammen 1, så vil en ny binding for x overskygge alle tidligere. Ikke endre, men overskygge. De synes bare ikke. De ikke tilgjengelig. Jo, de for så vidt tilgjengelig. Ja. Vi ser ikke på de. Vi velger å bare se på den som nærmest. Ok, så det begrepsverden. Omgivelser en sånn. Selv om dette her ser ut som et tre av rammer, så sier vi at en omgivelse, det en sekvens av rammer, og det da fra A, B, C eller D sekvensen oppover, da jeg bare følger disse pekene til omsluttende omgivelser. Så hver omgivelse har minst en ramme, men kan ha flere. Og en ramme av det som startpunktet, utgangspunktet for en omgivelse. Og rammene nøstes. Ok, så må vi si, ja, ok, hva skjer når vi legger inn bindinger? Vi kjenner nå til to virkemidler til å påvirke bindinger. Det define som legger inn en ny binding, og set bang som endrer på en binding som finnes fra før, en verdi som finnes fra før. Et oppslag i en sånn tabell som en ramme. Vi vet at for å lage en prosedyre, evaluerer vi et lambda-uttrykk, og det, all evaluering skjer i en gitt omgivelse. Og da kan vi si at vi ønsker å ta vare på selve koden. Så lambda-uttrykket gir oss to informasjonsbiter om en prosedyre. Det parameterlisten og kroppen. Det koden. Men i tillegg ønsker vi å ta vare på omgivelsen da proseduren ble definert. Og det derfor vi tegner det som sånne par. Det ikke samme par som kunstceller, men det som to ting som henger tett sammen. Det ene koden, og det andre en peker til omgivelsen da proseduren ble definert.
Og hvis vi skriver define square of x på REPL i øverste nivå, så vil den legge inn en ny binding for symbolet square i den rammen her oppe, som den globale omgivelsen. Og verdien til den vil da være et sånt par som binder sammen koden, parameterlisten pluss kroppen, med en peker til omgivelsen da den ble definert. Da sier vi gjerne at den omgivelsen her, altså den pekeren, den peker til proseduren sin omgivelse. Så en prosedyre har en egen omgivelse. Den husker på hvor den ble definert. Det var prosedyredefinisjon. Hva skjer ved prosedyrekall? Der tar vi utgangspunkt i prosedyrens omgivelse og utvider den med en ny ramme. Da parametrene bindes til argumentverdiene. Så det som vi har gjort hele tiden, det kan vi nå formalisere. Prosedyre square har en parameter. Et parameter, takk. Har et parameter som heter x, og kjører vi square, som har på venstre siden, så blir det en ny ramme, da x får en binding til argumentet 5. Og den rammen blir en utvidelse av prosedyrens omgivelsen, som i dette tilfellet den globale omgivelsen. Så E1 en ny omgivelse som ligger under, som omsluttes av den globale omgivelsen. Nå vi veldig nøye på ting som egentlig virker helt rimelig og åpenbart, ikke sant? Har det ikke noe overraskende, tenker jeg. Men vi skal jo kunne resonere oss frem til riktig verdi, og da må vi være veldig nøye. Og det egentlig bare oppfrisking. Den evalueringsregelen, standardregelen, gjelder i omgivelsesmodellen på samme måte som i substitusjonsmodellen. Deluttrykkene evalueres først rekursivt, og så anvendes verdien til operatoren. Første elementet i en prosedyrekall er jo navn eller en anonym prosedyre på en prosedyre på disse verdiene. Det det som vi sa i sted. Det å anvende, kalle en prosedyre på argumenter, lager vi en ny ramme i prosedyrens omgivelsen, da parametrene får en binding til argumentene. Og så evaluerer vi prosedyrekroppen i den nye omgivelsen. Det kanskje ganske åpenbart at prosedyrekroppen her, x ganger x, må vi evaluere i den omgivelsen da x nå bundet til argument 5. Kunne ikke gjort det her oppe, fordi da har vi ikke tilgang til verdien for x. Så x-parameteret blitt en lokal variabel, mens vi evaluerer proseduren. Alt dette kjent fra før. Og det gjør vi helt til alle uttrykkene har redusert til atomare uttrykk og primitive prosedyrer, og så kan vi regne ut en endelig verdi. Underveis må vi ta høyde for special forms, som muligens har sine egne regler, som muligens ikke evaluerer alle argumentene, eller har føringer på rekkefølgen av evalueringen. Men det skal vi ikke tenke på akkurat nå.